Ok, 2 timer søvn før jeg møter Tina, det burde holde. Still alarmen. Der. Sånn, ok. 1, 2, 3. Sov. Sånn, ja. Ja, dette fungerte jo ikke. Har taket egentlig alltid vært hvitt? Åh, yes. Nei, nå må jeg sove. Kom igjen da. Lukk øynene nå, kom igjen. Ok, sånn da. Sov. Åh, herregud. Kom igjen nå, jente. Det er bare å sove. Kom igjen. Nå er det ikke noen vits engang. Den der var jo faktisk litt morsom.